Polina Unaturb. Polina Unaturb. Hei, mitt navn Ine, du kjenner meg kanskje bedre som The Pexien her på YouTube. Men uansett, hjertelig velkommen skal du være tilbake til en splitter ny episode av The Sims 4 her på min kanal. Og som du kanskje ser, hvis du har vært fast seer på den serien her og på kanalen en stund, så er det litt annerledes kameravinkel i dag. Og det er rett og slett fordi at jeg prøver å få litt bedre lys på kamera, fordi at jeg har et vindu ved siden av meg som ødelegger litt bildet. Så derfor så prøver vi den vinkelen her nå. Jeg håper dere synes det er all right. Yes! Vi er tilbake igjen hos Oliver, Zoe, Thea, jeg hadde glemt hva hun heter, Balto og Lily. Og akkurat nå så ligger faktisk Lily på en benk og søv, og Balto ligger på bakken ved siden av. Og grunnen til det er jo fordi at de er ute på en liten tur akkurat nå. Ikke tur, altså, de har gått ut av huset. Fordi at i forrige episode så tok vi faktisk og pusset opp. Vi utvidet huset litt. Så nå har vi litt bedre plass, og det er så utrolig deilig. Det er fantastisk, fantastisk deilig. Så vi kan jo for så vidt bare, vet du hva vi skal gjøre? For det her tror jeg ikke vi har gjort enda. Vi skal ta en liten sånn, en liten titt på hvordan det egentlig ser ut. Sånn house tour. Og da går vi inn på, da trykker jeg på tab på tastaturet for å gå inn i sånn kameramann-modus, som det så fint heter. Og da kan vi gå inn i sånn first person som vi gjør her. Så sånn her ser det altså ut når man kommer inn i gangstøra. Det er jo glassdør. Det er kanskje ikke så vanlig, men det har de. Her er en liten kommode, et lite speil. Dette er jo gangen da, så ja. Her kunne man kanskje hatt skostativ. Og så til høyre har vi kjøkkenet. Her er det spisebord med plass til 6 stykk, pluss at det er 3 stoler her også ved kjøkkenet. Her kan man sitte og spise frokost, hvis man vil. Her er det et eller annet rart med vinduet, ser jeg. Hvorfor er det så svart? Det skal egentlig ikke være sånn. Det får vi sjekke ut. Men uansett da, det er sånn kjøkkenet ser ut nå. Den har fått seg en liten opppussing, litt andre farger og sånne ting. Som jeg mistenkte, så ble det litt blandet på en måte kommentarer på hva dere synes om soverommet. Nei, soverommet. Kjøkkenet, mener jeg. Og huset generelt. Men det var jo egentlig bare å forvente. Så ja, men de fleste var positive da. Og det er veldig vanskelig å tilfredsstille alle, har jeg funnet ut, så ja. Her er soverommet til Zoe og Oliver, og her er så senga til Balto. Ja, ikke så mye spennende innpå her akkurat. Veldig plain. Og videre nedover gangen her så har vi soverommet til Thea. Her er det litt mer fresht og sprekt, gule farger. Altså, ja, det er ganske heftig soverommet egentlig. Ganske fargerikt. Og så helt nederst i gangen her så har vi for det første et vindu, så vi kan se ut. Så, hei, hei. Og så er det et lite bad. Dette er liksom, det er det eneste badet vi har da, i en familie på 3 stykk. Pluss, ja, så dyra bruker jo ikke det badet her selvfølgelig. Så ja, burde kanskje hatt et lite toalett, sånn gjestetoalett eller et eller annet. Og så går vi da bortover her mot stua. Sånn ser det ut her nå. Vi har fått en liten kontordel, på en måte her. Der man kan sitte og... Ja, ikke sant? De eier jo en veterinærklinikk, så jeg ser liksom for meg at de skal sitte her og gjøre papirarbeid. ikke at de trenger å gjøre det, men det vil late som. Så her er stua ganske mye større plass her nå. TV-en er den samme og sånn. Og så har vi fått peis her. Det er jo ganske koselig. Bokhylle. Ja, så sånn ser det altså huset ut på innsida nå. Det vi ikke rakk å gjøre i forrige episode, det var utsida. For vi har ikke gjort noen ting, egentlig, på utsida. Så det ser veldig kjedelig ut her. Men som dere ser, så er det også ganske liten plass da. Fordi den hvite streken her, det er jo liksom grensa på tomta vår. Så vi kan ikke bygge så veldig mye, eller vi kan ikke bygge noen ting utenfor den hvite streken. Men vi har litt plass her til hage. Og det som var litt etterspurt så jeg i kommentarfeltet, det var om vi ikke kunne lage basseng. Og det har jeg egentlig veldig lyst til. Det er kjempedyrt med basseng. Men vi har såpass mye penger at vi kan... Skal vi unna oss et såpass stort et? Ja, vi gjør det. Hæ? Se så deilig. Se så deilig! Vi må ha en liten sånn, en sånn her, så man kan komme seg opp, og, opp fra bassenget. Kanskje litt lys. Det er jo fint å ha. Skal vi se. Jeg tror vi gjør sånn her. Og sånn, så ser det litt bedre hvor det skal henge lyset inn, sånn at det blir symmetrisk, for det er veldig viktig, vet du. Ja, jeg synes det er viktig. Skal vi se, så den skal... Var ikke der da? Eller var det... Er det sånn det blir? Ja, det er jo litt forskjellig størrelse på de... Den veggen her er litt lengre enn den her. Ser jeg nå. Men det er helt i orden.
Sånn. Så tar vi en på midten av der, og en der, og en der. Blir det koselig, eller? Ja, det blir koselig, hæ? Det jeg også har lyst til å gjøre... Jeg vil ha en liten sånn grillplass, tenker jeg. Der de kan sitte ute og grille og sånt. Apropos, ja, når jeg spiller denne videoen her, det er på en onsdag. Jeg har faktisk grillet i dag for aller første gang i år. Sykt, sykt deilig, og jeg elsker grillmat. Det er så fantastisk. Kanskje dere ser at det er litt rød i kinna også. Det har vært ute i sola i hele dag, faktisk. Men det er utrolig deilig. Skal vi se. De her er dyre, ass. Jeg tror kanskje... Den her er litt kul. Altså, jeg synes den er litt stilig, faktisk. Skal vi prøve den, eller? Jeg tror jeg aldri har brukt eller kjøpt den der før, heller. Så vi prøver faktisk den, vi. Den gjør det bare til dag, mens vi bygger her. Og det jeg også tenker er at jeg vil ha en liten sånn platting her ute. For det er jo fint. Litt sånn som det her. Men det jeg også da lurer på om jeg skal gjøre da, det er rett og slett å lage en bitteliten grunnmur. Skal bare se... Ja, for vi får plass til å ha en trapp og sånt her. Gjør vi ikke det? Jo da, det skal vi få til. Fordi, da ser det så mye finere ut med sånn type platting da, som jeg har lyst til å lage. Skal vi se, bare fjerne den igjen, og så setter vi ut en liten sånn. Ja, kanskje... Ja, vi får den ikke så veldig mye større enn det her. Men, jeg vil ha himmelgrunnmur, for da slipper vi den kanten. Ikke så glad i den der kanten, altså. Så vi bare går rundt hele huset og fikser det. Sånn. Og her må vi da sette opp... Ja, skal vi se. Dette kan bli litt sånn kinkig. Vi må ha trappa på den siden her, ser jeg. Bare fikse det med en gang. Hvis ikke, så kommer det sikkert til å glemme det. Hvis jeg gjør sånn nå. Flytter jeg den... Dit skal vi... Ja, kanskje vi skal gjøre sånn da. Skal vi ha en liten sånn... Litt utområde der også. Eller vent nå litt. Kan ikke være så langt. Vi må ha trapp her. Hvis ikke så kommer de seg ikke opp. Og det er jo det er ganske viktig at de klarer å komme seg opp. Hvis ikke så kommer de seg inn i selve huset. Så hvis vi gjør sånn... Sånn gjør vi. Da vet du, og så kan vi sette... Har vi ikke søppelkasse, eller? Har jeg glemt det? Eller? Ser pinene ikke sånn ut, at vi har det? Men da kan vi jo sette det også her, da. Tenkte jeg... Hvis vi tar den der, for den synes jeg er ganske fin, og den er billig. Putter vi den i hjørnet der, passer fint. Og ja, så må vi selvfølgelig ha platting, i hvert fall på den siden her. Jeg synes det er så fint, det. I like it a lot. Men på den siden her så tenkte jeg kanskje vi kunne ha noe stein eller et eller annet sånt, siden hvorfor ikke, egentlig. Kanskje, nei, ikke akkurat den da. Jeg synes den er litt fin, det. Så da gjør vi det, og så tar vi et lite gjære her, tenker jeg. Det er litt smalt her, da. Kan jeg egentlig... Flytte den? Nei, men det får bare være. Det går fint. De klarer fint å gå inn her. Det er bare litt smalt. Men det er greit. Det er innenfor. Ok, så da har vi det. Her er det noen nye... Det her er jo faktisk... Herregud, hva heter det? Det er banantre, er det faktisk. Palme var det jeg tenkte på. Det her var fint. Det var veldig fint. Trebreine. Det er også sånn tropisk. Det her er jo sikkert sånn som kom med jungeren. Jungeren? Jungeleventyr, hva jeg egentlig skulle si. Men som dere ser da, så har vi ikke sånn kjempe mye plass til trær og blomster og sånne ting. Men vi kan sikkert få plass til litt rand i hvert fall. Og så må vi også ha en trapp fra den plattingen her, sånn at den kan gå ned til badebassinget. Oh yeah! Nice, ok. Skal vi da ta og gjøre oss ferdig her først? Kanskje vi kunne hatt noen lys ute her? Skal vi se. Jeg har ikke tenkt å bruke sånn kjempelang tid på uteområdet. For jeg har lyst til å spille litt i dag også, men litt rann tid kan vi bruke. Og da vil jeg gjerne se kveld igjen. Ja, det blir koselig. Kanskje et her også? Ja.
Her kan vi jo kanskje ha buska da, siden hva ellers skulle vi ha puttet der liksom. Skal vi se hvis vi går inn på hit og dit og buff og paff. Ja, det også en del nye sånne busker som jeg ikke har sett enda. Dette er jo blomster. Åh, oh, de var fine. De likte jeg. De likte jeg veldig godt. Kan jeg ha dem med plass da? Har du plass til de her? Vi begynner her. Hmm. Litt vanskelig å plassere de på bakken, fordi at nå har jeg sånn grunnmur, ikke sant? Så automatisk så vil de der blomsterne opp og dit. Jeg skal bare se hvordan det her blir sendt ut. Det likte jeg ikke. Ja, vi får se mer på den siden der etterpå, men det jeg tenkte vi kunne ha på den siden her, det var... Skal vi se, de her var det jeg tenkte på. Hva kostet dem egentlig? 230, ok. Vi har ikke sånn kjempe mye penger igjen, men vi har litt rann. Så vi peiser på. Den nekter å stå der, hvorfor ikke? Hvis vi tar på move objects, blir det enklere da, men tro. Du, sånn. Kanskje ikke vil ha den der. Kanskje bare skal gjøre sånn. Ja, jeg tror vi gjør det. Ikke overkill. Det er ikke vits med overkill. Men det er også lurte på. Eller lurte på, lurte på. Finnes det ikke sånn der veggdekorasjoner, sånn planter som kan henge på veggen? klatrebogavu... Wow, what? Ok, det var egentlig litt nice, men det passer ikke inn akkurat her da, men den var ikke sånn halvgjern. Ok, hvis jeg kanskje går hit, så er det vel kanskje her det. Noe sånt var det jeg tenkte på. Men nå ble jeg litt usikker, for det så egentlig ikke noe fint ut. Nei, vet du hva? Det ser egentlig greit ut, gjør det ikke det? Kanskje vi kan sette en potteplante her. Sånn typ uteplante, eller et eller annet som passer ute i hvert fall. Du passer. Ja, du passer, vet du. Du ser ut som en sånn uteplante, så du kan stå der. Sånn, ellers så har vi ikke så veldig mye plass på fremsida. Ok, og så er det da baksida her. Vi må ha noe spisebord. Spisebord! Jeg har egentlig veldig lyst på et rundt bord. Tenkte kanskje vi kunne bruke det her. Ja, vi gjør det vi. Og da tror jeg vi tar den fargen der, eller skal vi ta... Ja, vi tar den vi. Alright, og så ute stola da. Kan de her passe? Det kan de. Men... Ja, vi tar det. Vi tar det i hvitt. Det som er med det huset her da, det er ikke sånn ultramoderne stil på det. Det er litt mer sånn... Oi, hvorfor ikke du? Åja, du er ikke med der du. Det er litt mer sånn... Ja, ikke ultramoderne. Moderne. Mer sånn klassisk, kanskje. Maybe. Så... Men jeg synes dette var ganske fint. Skal vi ha gjære rundt her? Jeg har egentlig ikke så lyst til det. Fordi at jeg liker at det er litt mer åpent, sånn at i teorien så kan jeg bare hoppe fra platten og gå ned på stranda, liksom. Se da, tenk å bo så nærme stranda. Hvor digg er ikke det, liksom? Så jeg tror vi har det sånn. Og kanskje da sette et lite lys eller et eller annet sånt på her. Det var vel litt stort, kanskje. Jeg tror vi tar den der, jeg. Den er fin, ass. Jeg er veldig glad i den der. Ok, ok. Sånn ser det ut på natterstid her, da. Vi må sikkert ha litt lys i hagen også. Ja, nå har vi det lille der, men vi kan ha i hvert fall et på hver side av døra. Ja, og så har vi jo litt rann lys i som på senget. Så det synes jeg egentlig er greit. Kan vi få til å sette inn et eller annet som planter eller et eller annet da? Blomsterbed. Hvis jeg gjør sånn her, kan jeg lage meg et lite blomsterbed her da? Skal vi se. Eller blir det rart nå? Fordi hvis jeg tar... Skal vi se... ikke sånne små... Jo. Hvis jeg tar og gjør sånn for eksempel. Kan det gå? Ja, det ser ut som det går. Hvis vi da tar... Finnes det ikke en sånn i hvit eller et eller annet? Den her kanskje. Vi lager et lite blomsterbed her. Kan vi ikke gjøre det? Skal vi se. Blomster. Eller buska da, eventuelt. Er ikke det litt fint da? Jeg er ikke noe ekspert på... På hage... På blomster.
Det var en blanding av planter og blomster. Ikke noe ekspert på det i det hele tatt. Jeg fikk faktisk en blomst i gave fra mamma den, for, noen da, eller for en uke siden. Den er allerede død. Så ikke stol på meg. Ikke kjøp blomster til meg, folkens. Sier bare. Tenkte kanskje vi kunne sette den der. Og så, for at vi har sånne der potter. Hvor er det finn de igjen? Where are they? Where are they? Eller skal jeg bruke et sånt dekk? Nei. Åh, hvor er det? Altså, det går an å kjøpe sånne potter, og så kan du egentlig plante ting i dem, men du kan også sette det for eksempel under en busk, sånn at det ser ut som en planta, eller at busken står i potta. Så det har vært litt nice, men nå finner jeg, husker jeg jo ikke. Hvor er det denne igjen, Nina? Tenk. Jeg vet ikke helt om det hjelper, ass. kan det være ute da? Det er så lenge siden jeg har kjøpt den, vet du. Åh, det er så irriterende. Det er så irriterende. Kan det være på sånn typ her? Kan det det? Ja, det kan det. Her, vet du. Det var den her jeg tenkte på. Ikke sant? Nå ser du som den står i den potta der. Jeg synes det er ganske nice, jeg. Så har vi en liten ja, blomsterbusk der. Mm-hmm. Ja, men som sagt da, jeg har ikke lyst til å liksom overdo it heller. Kunne kanskje gjort sånn. Det var litt koselig, var det ikke det? Men da er det kanskje litt rart at det er opphold her. Nei, vet du hva? Jeg synes det var litt koselig. Litt grønt, ikke sant? Så nå ser det jo, etter min mening i hvert fall, litt finere ut uten, på utsida også. Som sagt, tomta er ikke veldig stor, så vi har ikke plass til å gjøre all verden her. Men, oopsie daisy. Vi har fått opp et tre, vi har fått opp noen busker og planter og blomster. Ja, jeg må si meg fornøyd med det, ass. Så da kan vi faktisk begynne å spille litt rann igjen. For det gjorde vi jo ikke forrige episode. Ok, så klokka er faktisk 9:30 på kvelden. Allerede. Og Oliver er sulten, Zoe er ikke sulten, hun er også litt sulten, så jeg tenker, men vi har sikkert et eller annet i kjøleskapet. Så jeg tenker vi bare drar ut den, og så kan hun stikke hjem og ta sin porsjon for å skulle legge seg. Og det kan for så vidt Oliver også gjøre. Zoe, hva du trenger gjøre da? Egentlig ikke noe spesielt, ass. Kanskje du kan kose litt med Balto, leke litt med han eller et eller annet. Vi klapper han. Hva er det for da? Grillet frukt. Hvem som laget det? Det er Zoe som har laget det, ja. Åja, ok, jeg visste ikke det. Det har du sikkert gjort mens vi var på sånn house tour. Eller et eller annet. Se nå for Balto oppmerksomhet, folkens. Blir du ikke fornøyd da, eller? Hæ? Og vi har sånne der Instagram-greier til han nå, vi. Skal vi ta en... Vi prøver å ta et bilde til han. Til Instagramen hans. Meshka! Åh, hvorfor blir det sånn her? Altså... Altså, jeg ser jo ingenting. Ok, jeg kan gjøre sånn, ja. Flott. Det er bra. Kan vi zoome inn? Vi kan ikke zoome mer inn. Ok, men da får det bli sånn her, da. Ja. Det funker! Ta bildet. Just do it! Ja. Der ja. Fint. Og da er jeg spent på hvor... Balto har 13 følgere. Han har vel mer enn det? Vent da. Vi leker litt med han. Også... Men nå har vi jo fått PC, så nå kan vi ikke sjekke det. Egentlig. Skal vi se. Og vi betaler regninger. Det må hun gjøre. Sosial nettverksbygging. Simstagram. Ja, da kan vi sjekke hvor mange følgere Balto har på Simstagram. Ok, hva er det du driver med? Ta... Ja, ba ikke det om å gjøre det i sted. Har du ikke spist den da? Nå skal du spise, ja. Ok, litt treig med å komme i gang der. Men greit, sånn er det bare. Oliver har i hvert fall fått seg litt mat, det er nice. Balto har 142 følgere på Simstagram! Hvor kult hadde jeg egentlig ikke vært hvis jeg hadde laget en ekte Instagram-konto, altså på Instagram. Dedikert til Balto, og ser om vi klarer å få flere følgere der enn på Sims-spillet. Det har vært litt funnet, faktisk. Der jeg legger ut bilder av han, da. Fra spillet.
Har vi betalt regninga? Jeg tror vi gjorde det. Ja, det ser sånn ut. Her står det på musikk og greier. Ok, hun er stupende trøtt. Men hun må bare spise litt grann først. Hun har akkurat gått på do i bleia. Tydeligvis. Oi, du er ute der, du. Kan ikke vi bare få han hjem, da? Jeg liker ikke at han drev å gå ut alene. Så fort hun er ferdig å spise, så kan jo egentlig Oliver tenke. Lese på senga for henne, kanskje. Maybe, maybe. Du kan rydde opp etter også, da. Du er voksen, liksom. Du vet at du skal gjøre det. Står du og ser på? Ja. De har samme hårfarge, da. Jeg lurer på sånn, hvordan hun blir seende ut, yes. Når hun blir litt eldre. Wow. Jeg lurer på om hun får sånn der raserianfall nå. Nei da. Men du, ok, hvorfor gjorde du det? Og hvorfor griser du sånn med maten? Kan du ikke heller spise ordentlig, liksom? Du blir aldri ferdig å spise når du hører på sånn som det der, og du blir dritrøtt, vet du hva? Nå får du ikke mer mat, ass. Ja, nå får du raserianfall nå. Tar det helt av her. Jeg skal bare se hvordan det ser ut. Det er så lenge siden jeg har sett det. Nå fikk hun et eller annet sånn der dårlig something something. Er det sånn det ser ut? Vent da, kan hun gjøre et eller annet for å liksom på en måte si at ikke gjør det der, på en måte. Eller, altså, oppdragelse. Lære oss unnskyld. Disiplinen gjør oppdragelse. Strikt. Kjeft opp for følelse som et sammenbrudd. Be om ikke få. Ja, ok. Rolig. Vi prøver å gi en rolig beskjed om det. Fordi, altså, det er jo ikke bra at du får sånne raserianfall. Det er jo ikke helt innenfor. Kom til nivå 3. Ok, og det der likte hun tydeligvis ikke. Nå er hun på vei i seng, men du skal ikke ta lur. Du skal sove. Det er ikke vits å lese på senga for henne nå, for nå er hun så trøtt uansett, liksom. Ok, hvordan går det forresten med han her, eller hun her? Eller, altså, bubalus? Sult, ok. Tilsyn, fornøyd. Aktivitet, fornøyd. Kan vi... vi kan gi nytt navn! Det kan vi! Slipp fri, gi god bit, observer, lek med, snakk. Vi går og observerer, gjør vi ikke det? Har han lagt seg? Ja, han har det. Det hadde egentlig hun også. Men jeg er litt sånn nysgjerrig på... Jeg har ikke sett så mye av det greia her. Altså, jeg lurer på hva som kan skje. Med det her. Lek med. Altså, det gjorde vi jo en gang, og da beit han henne i hånda. Så jeg vet ikke om det er så innmari lurt. Snakk. Spør om dagen. Spør om dagen. Gjør det. Paulina Onatorb. Ok. Fikk ikke så veldig mye ut av det, egentlig. Gi Balto en klem, du. Og så kan vi fylle opp den matskåla her, sånn at den også er full. Litt koselig på det lille dyre rommet også, faktisk. Det glemte jeg å vise i household, når jeg tenker på. Men det ser altså sånn her ut. Ta-da! Kattedass, katteseng eller hus. Matskåla, og så har vi bubalus. Men skal vi gi Bubalus et nytt navn, og har dere eventuelt forslag til hva vi kan kalle han? For det kan vi jo gjøre, for så vidt. Han trenger jo ikke hete Bubalus, selv om det er også et litt kult navn, da. Jeg likte det egentlig litt, det. Bubalus! Bubalus! Men, nå er jo klokka 2 på natta, så nå tror jeg Zoe skal gå og legge seg. Og da føler jeg egentlig at det passer greit å ta og avslutte denne episoden her, for jeg har holdt på i snart 25 minutter allerede. Så da må jeg si bare tusen hjertelig takk for at du har sett på denne videoen her. Husk også å legge igjen en sånn tommel opp, hvis du ikke har gjort det. Hvis du har lyst til det, setter veldig stor pris på. Og så ses vi i en ny episode neste søndag klokka 15:00. Ha det bra.